Hei, jeg heter Lill Tone Grahl Jacobsen. Nå jeg leder av Tønsberg bispedømmeråd og sitter i bispedømmerådet den tredje perioden min. Vi har hatt en prat, Ivar Flaten og jeg, nå om hvordan jeg begynte i ungdomskor i Youngspiration da jeg var 14 år. Et kor som har betydd veldig mye for meg, fordi jeg der møtte flotte ledere som har inspirert meg både til å ta lederansvar, men også til å finne troa mi. Og som gjennom mange år og faktisk fortsatt følger med og inspirerer og utfordrer. Så det var spennende fordi jeg lærte mye både om det å utvikle mennesker rundt meg, men også det å bygge et miljø og bygge en kirke. Og disse tingene har jeg tatt med meg videre til Fjell, som vi flyttet til når vi hadde to små barn og snart ventet vår tredje. Og har engasjert meg der i mange år, både i menighetsråd og med andre aktiviteter. Og synes det var spennende å være med å bygge opp en kirke som hadde lave terskler og som ga rom for veldig mange mennesker. Og det er jo det som er min visjon for kirka, og det å bygge folkekirken hvor alle medlemmene skal kjenne at de hører til. Lill Tone hadde sin ungdomstid i Youngspiration, et stort og godt kormiljø i Bragernes kirke med dyktige og inspirerende ledere, der Bjørn Ove Ødegård sto i spissen. Dette var et samarbeid mellom Indremisjon og Bragernes menighet. Da hun noen år senere flyttet til Galterud med mannen Gisle og barn i 1992, var det nok så turbulent med sterke motsetninger i menigheten. Men så, noen år senere, ble hun med i menighetsrådet, og var etter hvert også med på å gi kirken den profilen som nå er kjent gjennom begrepet Kulturkirken Fjell. Nå sitter hun som leder i Tønsberg bispedømmeråd, og er dermed en sentral, folkevalgt leder for Den norske kirke. Lill Tone Grahl Jacobsen, glad for at du ville ta imot meg i dag. Veldig hyggelig du kunne komme hit, Ivar. Så nå sitter vi her og har vår sola inn gjennom vinduet og ha hatt en hyggelig lunsj før vi skal prate litt om dine erfaringer og det du har opplevd i forhold til Fjellkirke. For nå sitter du i den posisjonen faktisk at du er leder for bispedømmerådet i Tønsberg. Kan ikke du si litt om hva i all verden det er for noe? Ja, det er faktisk tredje perioden jeg har startet på nå i bispedømmerådet. Og bispedømmerådet er jo da det som utgjør kirkemøtet. Det er kanskje litt mer kjent for de fleste. Kanskje, ja. At alle bispedømmerådene til sammen er det som er kirkemøtet, og som på en måte er kirkas storting, hvis man kan si det sånn da. Ja, og bispedømmerådene, de er representert i hvert bispedømme. De er representert i hvert bispedømme. Og det er en del sånne i Norge, er det? Ja. 11. Så ja, og da har jo vi litt overordnet ansvar på noen områder, blant annet det å tilsette prester er noe av det vi har gjort frem til nå. Mm. Og så er det litt overordnet ting på budsjett i bispedømmet, da knyttet til prestestillinger for eksempel. Mm. Og litt å tenke strategi og det å få kirka til å henge sammen fra topp til bunn. Ikke sant, mm. Så det er også et ansvar i bispedømmet, som er en lokal altså ansettelse av prester og sånn der, men så er det også en representasjon inn i et nasjonalt nivå, som er da kirkemøte. Mm. Ja. Og så møtes kun en gang i året. Ja. Så det er litt annerledes enn Stortinget, da, som er liksom et fast sted. Så. Men du har hatt en rolle lenge, og du er nå leder, og du har også hatt ansvar for altså direksjon, du har ledet møter, og det er jo litt av et møte, det er mye folk, og det er ganske mye greier som tas opp. Hvis du ser tilbake på det du har opplevd så langt, det er ganske heftig innimellom, er det ikke det? Det er ganske heftig. Jeg ble jo rekruttert inn i bispedømmeråd. Det var litt sånn tilfeldig at jeg ble spurt om å ville være med på det. Mm. Og det var jo i forbindelse med vigselsaken, eller den som vi liksom kaller som, eller definerer som vigselsaken, hvor da dette med å kunne vigsle homofile og lesbiske i kirka, og det var liksom en motivasjon for meg til å engasjere meg. Ja. For det var et viktig tema som jeg synes var viktig at vi kom videre på. Mm. Og da var det jo første gang det også var lister til bispedømmerådet, liksom tilsvarende det der i politikken ellers da. Ja.
Så det er kirkepolitikk på en litt annen måte enn det har vært før? Ja, litt mer politikk. Ja, det er det. Altså, det profilerte lister som har en type teologi eller type innretning, kirkepolitisk og teologisk? Ja, og det som en del sier er jo at nå har det blitt mer politikk, eller mer på en måte ulike retninger man ønsker å drive kirka i, da. Men det som de som har vært med lenge på dette nasjonale nivået sier, at det har jo alltid vært fraksjoner, ja. Men da har det på en måte foregått i stillhet, holdt jeg på å si, sånn at og man sendte beskjed til hverandre på telefon, ja. eller avtalte på forhånd hva man skulle stemme i saker, sånn at det har jo alltid vært fraksjoner. Ja. Så det som jeg synes er flott med det vi gjør nå, det er at nå er det åpent og transparent. Man vet hva man står for, og profilerer det. Ja. Så noen har jo kalt det kirkesplitten og har lister, mens andre vil jo heller si at nå, det er jo som i politikken ellers, liksom at man vet veldig godt hva det partiet mener og det partiet mener. Nettopp. Men det er jo, hvis en sammenligner med Sverige for eksempel, så har inntrykk av at i Sverige så har svenska kyrkan også lister, men at de er kvalifisert politiske, altså det er de politiske partiene som velger sine kirkelister. Det er riktig. Ja. Så de har jo et annet system enn oss, og jeg kjenner ikke detaljene på hvordan det fungerer. Så jeg vet ikke om det er bedre eller dårligere, for å si det sånn. Nei, det kan du si. Ja. Men så det er jo interessant, hvis vi da spoler tilbake igjen, vi skal kanskje snakke mer om det senere, men hvis vi tenker tilbake, her er det altså en type demokratisk representasjon. Det er en liste, Åpen Folkekirke, som du har blitt valgt inn på, som kom opp, som du sier, fordi at det var en sterk bevissthet om, et sterkt ønske om å få til også slik at den norske kirke med sine to syn, også kunne ha en ordning for vigsel av samkjønn og ekteskap. Ja. Men du har jo også en forankring på et sted. Nå sitter vi jo oppe på Bragernes sida, sånn at det er Bragernes menighet som er din tilknytning nå, men du bodde jo i svært mange år på andre siden av elva. Det gjorde jeg, og det er jo der jeg på en måte både vokste opp på Austad, og da fantes jo ikke Fjell kirke. Så jeg er døpt i Strømsgods og konfirmert i Strømse, som jeg da hørte til i de ulike fasene. Ja. Og så husker jeg jo veldig godt at Fjell kirke ble bygd, for det var jo mitt nabolag, og mitt turområde, og var liksom vant til å farte i det strøket der, så det er et område jeg kjente. Men, det var liksom turområdet mitt. Men kan du ikke si litt om oppveksten din? Altså, hva slags, altså en ting er jo at man blir døpt naturligvis, og man blir konfirmert når man er en del av en sånn, men hva var altså ungdomstida di, hva slags relasjon hadde du til kirka og sånt da? Jeg vokste opp i en familie som ikke har hatt noe sterkt kirkelig tilknytning annet enn det man kaller på en måte sånn vanlig, at man døpes og konfirmeres og gifter seg i kirka, og det var liksom helt naturlig å gjøre. Og så i ungdomstida så begynte jeg i et kor som heter Inspiration, som hadde tilknytning i Bragernes, som var et samarbeid mellom Bragernes menighet og den gang Drammen, eller da heter det faktisk Bragernes Indremisjon, da jeg var 14 år. Etter hvert så ble jo det Drammen Indremisjon og Indremisjonshuset som ble base. Ja. Så vi øvde på Bragernes menighetshus, og det var et kjempestort korarbeid med, vi var over 100 ungdommer, med veldig, veldig flinke ledere, og veldig kontinuitet i det, Bjørn Ove Ødegård blant annet, som var en administrativ leder, og som alltid var der, og som på en måte, hva skal jeg si, fulgte med alle oss ungdommene og plukket oss opp og ga oss oppgaver. Han som var kjent her både for business, altså butikk og sånn, men var nå mer kjent som bestefaren til Martin. Ikke sant? Han har jo liksom fått seg et veldig kjent barnebarn. Ja. Men han, jeg tror også liksom veldig mange i Drammen kjenner Bjørn Ove fra Youngspiration, som etter hvert ble et ungdomskor, eller det var et stort ungdomskor, ble et barnekor, et juniorkor, og etter hvert et voksenkor, sånn at det var liksom, jeg tror du kan treffe veldig mange i Drammen som har vært innom det på et eller annet vis, og sånn sett også har møtt da
den, hva skal jeg si, varmen som Bjørn Ove hadde, og som jeg tror han på en måte var veldig sånn særegen på det, og rett og slett se den enkelte. Ja. Hva trenger du? Jeg husker veldig godt første gang han ba meg å si noe på en foreldrefest, da kalte vi det vitnesbyrd. Ja. Det hang jo fryktelig høyt, liksom, og at Bjørn Ove spurte om det, og da gikk det jo ikke an å si nei. For, for da hadde du forventet å skulle si noe om din egen kristne tro. Ja. Altså et slags, ja, vitnesbyrd. Ja, hva troa betydde for meg. Ja, ja. Og, da, og den type utfordringer ga han oss hele veien. Mm. Han spurte meg å være søndagsskolelærer på Løkkebergen, rett borti gata her. Mm. Det var jeg i 4 år. Gikk fra Austad opp dit, eller gikk på ski når det var nok snø, og var altså søndagsskolelærer sammen med han, og sogeren hans, Svein Friis-Ole, i 4 år, i ungdomstida. Ja. Så det, også etter hvert så ble det andre lederoppgaver. Men så det miljøet var en slags start, eller en både bevisstgjøring og et miljø og en tilhørighet, ja, som betydde mye åpenbart. Det betydde veldig mye, og det er jo der jeg, hva skal jeg si, fikk en bevisst tro. Tok et standpunkt at jeg ville være en kristen. Mm. Men det var også der jeg liksom hadde vennene mine, det var der jeg hadde hele ungdomstiden, og veldig mange av de vennene har vi fortsatt. Ja. Vi er liksom et stort miljø fra den tiden der. Ja. Og jeg sier også at det er der jeg har lært mest av om ledelse. Mm. Han og altså Bjørn Ove Halvdan Aas, som var dirigent for koret, forbilde for meg i forhold til lederskap, rett og slett. Ja. Og det er jo både det å drive business, som jo Bjørn Ove har vært god på, ja, men også det å lede mennesker inn til det de er gode på. Altså, hvordan kan vi bruke ulike mennesker? Det handler om å se folk. Mhm. Se egenskaper og forstå drivkraft og sånt. Mm. Mm. Og altså lede også, og peke på og inspirere, kanskje. Mm. Ja. Men altså, det her var jo, som du sier, Bragernes menighet, menighetshuset der. Det var Austad som var ditt hjemsted. Ja. Og i starten, sånn som folk som har hørt på det her nå sikkert også har oppfattet, og hvis de ser på hjemmesiden til Fjell, så har vi jo lagt ut masse meningsblad, ikke sant? Så du kan bla tilbake igjen og se på meningsbladene, det var jo Strømsø Prestegjeld. Mm. Og Strømsø Prestegjeld hadde ansvaret for det nybyggingsområdet som da etter hvert kom, ikke sant, på slutten av 60- og 70-tallet etter hvert. Og så kom jo det behovet for å, en ganske imponerende når vi ser tilbake med kirkeringene, for eksempel, hvor familier og enkeltpersoner virkelig sto på, altså det var noen gamle prester og sånt det var med på, men det engasjementet som var et, jeg må jo si at det var et kristelig engasjement for å etablere et møtested, en menighet og et kirke på Fjell. Hva slags fornemmelse eller forhold hadde du til det? Kjente du noen av ungdommene? Altså Klubb 90 var mye senere og sånt. Det var senere, men så jeg kjente ikke, altså jeg kjenner jo mange av de som har vært med i kirkeringen, og deriblant mine svigerforeldre var jo veldig ivrig i det, fordi de bygde jo da på Galterud i 72, flyttet de vel inn, og var jo da sammen med veldig mange av de som fortsatt er ildsjeler av de eldste i kirka, og engasjerte seg der i veldig, veldig mange år, helt til de flyttet fra byen da. Ja. Og så husker jeg veldig godt både at jeg var på kirketomta når kirka ble bygd, og Young Spiration, dette koret jeg sang i, vi sang da på en av åpningsarrangementene. Ja, og da sang vi da blant annet sammen med Bjørn Eidsvåg Føtter på fjell. Ja. Så det var en av de sangene som ble presentert da, liksom, og som ble på en måte gitt liksom, til Fjell kirke. Så dette var en del av åpningsfesten, eller festlighetene i 84 i august? Så om det var liksom, det var nok ikke åpningsgudstjenesten, det tror jeg ikke, men jeg husker ikke helt liksom. Men jeg vet at det var mye greier rundt akkurat det tidspunktet. Ja. Men sånn, altså du sier at svigerforeldre, det betyr at du fikk en kjæreste, altså du og Gisle ble sammen. Mm. I den perioden hadde du noe mer, det var liksom ungdomsmiljøet i Bragernes og det miljøet der som var på en måte deres miljø. Ja, og det var der vi traff hverandre også. Ja. Sånn at det koret i Bragernes, det var for hele byen. Ja. Det kom liksom folk både fra byen og fra Nedre Eiker, og det var et stort ungdomsmiljø. Ja. Og dette var en del av den samme tradisjonen som Grønner satte i gang, ikke sant? Med tensing, og som var jo en sterk bevegelse som har gjort utrolig mye for både for ungdomsmiljø i kirke, altså kirketilhørighet, men ikke minst musikalsk. Mm.
det er jo et eventyr av folk som har gjort musikalsk karriere og så videre, som har forankring i disse korene. Ja, det var jo noe av det som var det fantastiske her, at det var jo kjempeproft, altså det var jo, og det var jo takket være også Bjørn Ove Ødegård, som hadde et enormt kontaktnett. Han hadde jo aldri noen grenser for hvor høyt han turte å satse, liksom. Nei. Så det var jo en turné vi dro på, som vi hadde med både Kjetil Bjerkstrand og Per Tveit som pianister. Ja. Og det var en ukes turné hvert år. Ja. Og det var alltid en solid, altså hver sommer, første uka etter skoleslutt, så var det en ukes turné, og da var det England og Island, og det var liksom store satsinger. Ja. Sverre Mo var jo også veldig tett inn i dette miljøet. Ja. Og da var det jo Per Arne Dahl, eller Nils Tore Andersen, eller disse kjente navnene fra norsk kristenhet. Ikke sant? Og som jo gjorde at det ble jo noen sånne veldig sterke opplevelser for oss, rett og slett, og forankring av troa vår, og det var den der blandingen av masse humor, masse gøy, flott konserter. Ja. Vi hadde jo konserter hver dag, så det var jo liksom store opplevelser. Ja. Og samtidig den der veldig trygge troa, og som var veldig, som jeg opplevde veldig sunn, da. Mm. Ja. Som var tillitsvekkende, og som gjorde at det bærer i dag, liksom. Ja. Mm. Mm. Men så klart går åra, det er utdanning, jobb, og dere flytter da inn i menigheten på et tidspunkt. 92. I 92. Mm. 92 var ganske turbulent. Da var det veldig turbulent. Så vi har jo snakket litt om det i noen samtaler før, men at det var veldig sterke motsetninger i staben, at det var vanskeligheter. Mm. Si litt om hvordan det opplevdes fra din synsvinkel, for du hadde vel også dine svigerforeldre som kanskje fortalte litt om det, eller? Ja da, det hadde jeg jo også, og de flyttet til Stavanger, og de hadde ikke noe med dette å gjøre, men svigerfar var fra Stavanger, svigermor fra Fusa i Hordaland, og de ønsket hjemover, og hadde hytte på Vestland, og ville liksom tilbake dit. Så det var liksom ikke noe med konflikten der. Men dere flyttet inn i en menighet som var ridd av motsetninger. Ja, og vi kjente veldig på, da hadde vi to små barn, og ventet etter hvert nummer tre. Ja. Og jeg bare kjente at dette orker jeg ikke å gå inn i nå. Fordi at det var jo sånn at naboer ikke hilste på hverandre, fordi man sto på to sider, og det var avisoverskrifter, og jeg bare kjente at nei, dette har jeg ikke krefter og ork til. Så det liksom, vi holdt oss litt unna, men vi fikk Sondre, minstemann, og han skulle døpe, så vi tenkte, her vi bor, vi får ha barndoppen i kirka, og det var jo ikke sånn at ikke vi var innom, men vi liksom bare kjente at vi orker ikke å engasjere oss noe her. Men så ble det jo da et vendepunkt hvor man stilte faktisk to lister til menighetsråd, og hvor jeg da ble spurt om å stille på den ene lista, og svarte ja til det, og tenkte at nei, nå er det noen som vil noe her, og det må vi være med å ta ansvaret for. Ja. Så da, fordi vi hadde jo lyst til at vi skulle ha et godt sted for oss selv, og et godt sted for ungene våre, og at kirka med de mulighetene som lå både i rom og plassering, og at det hadde vi lyst til å være med på, da. Men det er ganske spesielt, altså når, for min, altså jeg kom inn som prest i Fjell kirke i 2006-2007, og da var jo disse her tumultene tilbakelagt, altså så det var litt følelsen av at her har det vært ganske tøffe ting, og som sagt motsetninger, men det å komme inn i det, når du ser tilbake også på menighetsrådsreferater og på menighetsbladene, hvor utrolig mye som skjedde. Mm. Altså, jeg tenker positive ting. Mm. Det var kor, det var svær søndagsskole, det var mye virksomhet og stort engasjement fra kirkeringene og inn, som da på en måte ble skadelidende over tid på grunn av motsetninger. Ja. Men så kom du og Gisle og familien sammen med andre, og hadde en følelse av at her kan vi bidra. Mm. Og hva tenkte du da som var mulighetsrommet, liksom? Hva ville dere i det nye menighetsrådet?
For, ja, si litt om det forresten, valget og sånn, hvordan det var. Ja, altså, jeg vet ikke om jeg husker alle detaljene, men jeg husker vi var to lister, ja. Og jeg tror det ble da 4-5 fra den lista som jeg var på, ja. Og så var det da 2 stykker fra den støttelista. Og vi satt jo da et delt menighetsråd gjennom den perioden der. Men da... Da var vi mange som på en måte hadde lyst til å gjøre noe nytt. Ja. Med Eileen som da også satt, Eileen Ekeland som også da satt i menighetsrådet. Det var jo Eileen og Peroa som fikk meg inn, tror jeg. Ja. Uten at jeg husker helt detaljene, men det var liksom fordi at vi visste hvem de var fra før. Ja. Sånn at vi tenkte, de har vi lyst til å gjøre noe sammen med. Ja. Ove Norud var også, og han kjente jeg jo godt fra før. Jeg visste at det var en solid mann. Så det var liksom det var en positiv gjeng som hadde lyst til å dra dette videre. Og så ble det veldig hyggelig. Altså, sånn, det ble liksom noe som begynte å sakte, men sikkert så la vi stein på stein. Så det var, og konflikten roa seg jo da. Sånn at da var det liksom å starte og bygge opp igjen. Men allerede da så var det jo selvfølgelig, altså det var jo mye som skulle repareres, i hvert fall for de som hadde stått midt oppi da. Og så var det jo da også en ny tid med en endring av bosettinga på Fjell, så det var jo ikke en like stor gruppe som det hadde vært å ta av før da. Nei. Så det var jo ikke sånn at folk sto i kø. Nei. Men vi var liksom en gjeng, og jeg satt og snakket litt om det her om dagen, at det som har liksom særpreget det å bo på Galterud, det har liksom vært at det var de samme folka. Vi var i svømmeklubben, vi satt i FAU, vi var i speideren med ungene, vi gikk i kirka, og det var liksom mye av samme gjengen som dro lasset på en måte, men det gjorde også at vi ble en veldig sånn tett og sammenspleiset gjeng, og hadde det veldig hyggelig rundt i de ulike settingene vi engasjerte oss da. Så opplevde at det var et godt sted, både med kirka, men også med alt det som skjedde rundt. Så da snakker vi midt på 90-tallet og utover. Og så er jeg jo kjent med at, Per Roar har fortalt litt om det, at så kom ønsket opp om å skape en tilhørighet og ting som kunne være interessante for andre enn de som var på en måte kjernemenigheten. Og når du ser tilbake igjen på det som de første som ville ha kirka her, ønsket, så var jo det å skape en type arbeidskirke eller sjømannskirke-type kirke. Ikke en sånn standard gammeldags kirke med midtskip og bare gudstjenester, men altså et rom for mangfold og for opplevelse, for altså en slags, jeg snakket om en Bjørg Nore, og hun, det var jo en diskusjon om det skulle være et samfunnshus eller kirke. Og når jeg da prøver meg på å si at, ja, men kan vi ikke si noe på en måte at Fjellkirke er jo et slags samfunnshus, et nabolagshus, uten at det har en negativ eller konfliktdrivende kategori. Ikke sant? Det er kirke som er åpen for mye annet. Ja. Og da var du med på å etablerte det varemerket som nå er veldig kjent, altså Kulturkirken Fjell. Kan ikke du si litt om bakgrunnen for det? Ja, og det var jo det at vi tenkte, liksom, hvordan skal vi få folk tilbake igjen her? Og hvordan kan vi bruke dette flotte kirkerommet, for det er jo bare helt fantastisk. Jeg tenker jo liksom både den der fysiske rett inn, holdt jeg på å si, sånn, det er åpen for alle. Ja. Veldig sånn, du føler deg veldig, hva skal jeg si, mottatt når du går inn i Fjell, synes jeg. Og så det med at du har disse lokalene ved siden av til å prate eller ta kaffe. Jeg synes liksom det var så ille at ikke vi fikk brukt det. Og så kom jo den ideen opp om at vi må tenke kultur og det som på en måte kanskje kan favne mye bredere, for så å se hvordan kan vi da etter hvert få folk til å føle en tilhørighet til kirka da. Ja. Jeg måtte sjekke her for litt siden, fordi at nå sitter jeg jo i bispedømmeråd, og en av de jobbene vi der blant annet gjør er jo å godkjenne navn på kirker. Ja. Og jeg tror vi bare, hva skal jeg si, døpte om Kulturkirka Fjell til, så det er jo ikke et offisielt navn. Nei. Men det var liksom et varemerkenavn. Og det er sånn jeg oppfattet det, ikke sant? Vi heter jo Fjell Menighet, Fjell Kirke åpenbart, det heter jo uansett. Men så for noen år siden nå, så ble det jo omdøpt til Austafjell menighet, så det er det offisielle navnet. Mens Kulturkirken Fjell er jo som du sier, et varemerke eller en profil
på en del av virksomheten, ja. En viktig del av virksomheten, mm. på samme måte som vi snakker om at det er også en dialogarena, ikke sant? Ja. Så nei, det er ikke et offisielt navn, men det er et tydelig stempel, ja. En tydelig et retningsvalg eller en virksomhetsfokus da. Mm. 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 Og da satte vi oss jo ned, fikk i gang en kulturkomité, Gisle ble med i den, og satsa også høyt på en måte på profilerte personer, og det gjorde jo at kirka fort ble full. Ja. Jeg husker jo veldig godt Erik By sin, det var jo ganske tidlig, tror jeg, vi hadde Erik By. Jeg tror nok det var noe av det som etablerte kulturkirka som offisiell begrep. Ja. Mm. Jeg husker vi tok med alle ungene og sa at dette må dere være med på, for det tror vi kanskje er en av de siste opptredene hans, og det var det jo. Ja. Og det var veldig stort, liksom. Så da ble det liksom et varemerke litt, det der som vi hadde med oss fra Inspiration, og som jeg kjente på, liksom, det skal være kvalitet, vi skal satse høyt, og det har vi jo lykkes med. Mm. Mm. Ja. Og samtidig som folk kjenner at her er det godt å være, her hører jeg til når jeg er her, liksom. Mm. Mm. Ja, og det er jo ikke tvil om at altså det her hadde vært utviklet og jobbet videre med trofast, mer eller mindre intenst, men frem til i dag, hvor det er ganske, jeg vil si, en utbredt forståelse for at her finner man kvalitet. Mm. Altså det er et sted hvor det er spennende ting som skjer. Mm. Og nå i jubileumsåret, i 2024, så har vi et ganske omfattende og fint program også. Mm. Ja. Mm. Men hvis du tenker da den prosessen med å få ting i gang igjen, altså det med kirketilhørigheten, arbeidet i menighetsrådet, hva du husker tilbake på, hvor lenge satt du i menighetsrådet? Ja, det var det har jeg... Cirka? Vi har snakket med Eileen om det. Ja, for du satt ikke i menighetsrådet da jeg kom i 2006. Nei, for det var det vi fant ut, jeg trodde jeg hadde sittet i sammenhengen i 10 år, men det fant vi ut, det kunne vi ikke ha gjort, for jeg kom inn på 90-tallet. Ja. Så jeg hadde nok et opphold en periode, og så satt jeg igjen. Ja. Så vi satt og nøsta litt i dette her om dagen, og prøvde å finne ut, men vi klarte ikke helt viktig, å finne ut av, men jeg tror i hvert fall satt vi hadde en periode hvor det var sånn at man skulle skifte bare halve rådet av gangen, og da var det en 2-årsperiode, for så ble det slutt igjen. Mm. Så jeg har i hvert fall vært i menighetsrådet i 10 år, uten at jeg da kan gi det eksakt. Ja, ja. Men det der ga, altså jeg vet ikke om du kan si at det ga mersmak, men det var i hvert fall en følelse av at det her var en jobb som var viktig for deg selv og for bydelen. Absolutt. Og at det også har avstedkommet altså et videre engasjement i både i bispedømmet og sentralt. Mm. Og hva er det du tenker, hva er greia? Hvorfor er det viktig med en kirke på en bydel som Fjell? Det er jo, en kirke er jo viktig uansett hvor den ligger, for jeg tenker det der at kirka er, og det er jo noe av det jeg tenker liksom med folkekirken som er blitt sånn viktig for meg nå, det der med å som alltid skal være der, som har dette, til disse høytiden i livet, eller altså, dåp, konfirmasjon, når vi skal gifte oss, eller gravferd, da, så er det liksom denne plassen, og som er så viktig for det, den ramma, men også den der, som skal romme liksom hele livet ellers, enten det da er skoleungdom som vi har fått til på Fjell, eller det handler om når katastrofene skjer, eller hva det er, liksom det der, både det der personlige tro, men også det der å romme det der hellige rommet på et vis, og jeg vet ikke helt hvordan jeg skal sette ord på det, men jeg synes det har vært så flott i Fjell også, at det er så mange som via aktiviteten har kjent at her er det godt å være, selv om man kanskje nesten ikke vil definere som en kristen eller som en kirkegjenger, men allikevel kjenner at her er det godt å komme. Ja. Og det, jeg tror første gang jeg fikk den opplevelsen, det var, og det kan jeg ikke nesten huske helt, men det var jo mens ungene gikk på barneskolen, så det var jo veldig tidlig. Men i Fjell var det jo allerede da både julegudstjenester og påskegudstjenester. Ja, ja. Det var eneste skolen i byen her som hadde det. Og de var så flotte.
Og da husker jeg vi var liksom en hel gjeng med foreldre, og vi hadde med oss en termos med kaffe, og vi satt det, for vi hadde jo unger på to trinn, så vi så måtte jo gjerne få med oss både to julegudstjenester og to påske. Ja. Og så ble vi liksom en hel gjeng som var i kirka på formiddagen. Ja. Passet på å ta oss fri og fikk til dette her. Ja. Og det var jo både humanetikere og andre som på en måte kjente at, ja, men her er det godt å være. Ja. Og da tenkte jeg, dette er en sånn kirke jeg vil ha. Mm. Dette er en sånn kirke hvor det ikke skal være så høye terskler at man skal liksom kjenne seg veldig spesiell for å føle seg velkommen. Så det er vel kanskje den der som ligger i veldig ryggmargen min, det der at kirka skal være noe for alle. Men det som har slått meg, og som er interessant, det er jo at det er fullstendig i pakt med det som var utgangspunktet for de som bygde kirka. For det var en hel bevegelse i Norge på det tidspunktet, ikke sant? Mjøndalskirke kom da. Mm. Det er andre kirker som man kunne snakke om, som var tenkt som noe annet, og som nettopp som en arbeidskirke, da, som det ble kalt, som var en slags norsk sjømannskirke i det, ikke sant? Med en bredde av tilbud og aktivitet som kunne føre folk sammen. Og da tror jeg det er riktig å si også, altså litt sånn frimodig å si at ja, men det er ikke noe premiss at du skal være hverken døpt eller tilhører den norske kirke for å føle tilhørighet til det huset. Mm. For det er et gjestfritt hus, det er et sted som nettopp ønsker å komme i samtale, som ønsker å dele opplevelser. Og så ser vi jo at gudstjenestelivet, den kristne menighetens arbeid, også får en, altså at det kommer folk inn i det, fordi at de ser at det er noe som de kunne tenke seg, er sånn etter hvert, men at inngangen er enten, ikke sant, kulturarbeid eller ungdomsarbeid, være frivillig til nabokaffen eller hva det er for noe. Og det synes jeg også er ganske interessant, men at det er ikke noe nytt, altså det er ikke noe som Fjell kirke har funnet på de siste årene. Dette er i roten av hva Fjell kirke var tenkt som. Og det synes jeg er viktig å si. For den kunne jo det kan du få kommentere liksom om den teologiske profilen eller vektinga da av generell, altså kulturell aktivitet eller dialog eller barnearbeid og så videre, korvirksomhet, musikk, om det på et slags vis er i konflikt med eller i spenning i forhold til kjernevirksomheten som er gudstjeneste og forkynnelse og sånn. For det kunne en jo tenke seg, ikke sant? At er dette en distraksjon? Er vi nå på et sted hvor vi ikke skal være? Ja, men det har jeg ikke tenkt at det er. Og jeg har tenkt heller at det bygger opp under gudstjenesten og inn mot gudstjenesten. Og så synes jeg kanskje i Fjell at vi har fått til en sånn blanding av, jeg liker jo ikke egentlig alle disse merkelappene med høykirkelig, lavkirkelig, ikke sant? Fordi hva på en måte, det kan jo variere litt fra sted til sted hva man bruker av sånt. Men jeg har på en måte opplevd at vi har hatt en veldig sånn neppo stil, hvis jeg kan bruke det ordet, samtidig som det har vært veldig ordentlig. Hvor det liksom, det er trygt, forutsigbart rammer, men allikevel veldig inkluderende form. Og det har på en måte også gjort at den der avstanden har ikke blitt så stor til de andre aktivitetene, da. Det er en type rød tråd i det. Så jeg har ikke tenkt at det har vært noe konfliktfylt heller, eller vært med å binde det sammen. Kanskje vi skal ta et skritt til side, eller et skritt opp eventuelt, og du nevnte jo det med folkekirke, du har sans for folkekirke, og nå har jo den norske kirke fått det offisielle navnet, ikke sant, som folkekirke, og at det er noe nytt for så vidt som at det nå ikke lenger er en statskirke, det er blitt et eget rettssubjekt. Hva betyr det? For meg, og det har jo kanskje blitt enda mer bevisst for meg etter at vi har fått disse listene hvor man mener forskjellige ting knyttet til det da. For det er jo for eksempel et av disse stridsspørsmålene som listene har, at noen mener jo at de som er aktive i kirken, altså de som går på gudstjenester og liksom er der veldig ofte, det er de som på en måte
er de ordentlige medlemmene, mens da de som ikke er så aktive, de er liksom ikke så aktive, eller hva skal jeg si, har et annet type medlemskap, passive medlemmer på en måte. De er ikke så meningsberettigende. Nei, og dermed har de for eksempel, mener jo at man ikke skulle la alle få stemme over hvem skal sitte i menighetsråd, hvem skal sitte i bispedømmeråd, og da kirkemøte for eksempel. Mens jeg tenker jo helt motsatt at det er kun dåpen som, og det er jo det som er å være medlem. Ja. Jeg tenker ikke at det er noe forskjell på noe medlemskap, og at alle sin tanke og mening skal være helt likeverdig. Da. Mm. Og det er jo noe av det som jeg tenker med folkekirka, at vi skal bredde det ut. Har man latt seg døpe, enten som barn, har blitt døpt som barn, eller gjort det som voksen, så skal ingen andre granske hjertet ditt, det er det liksom ikke, det synes jeg ikke vi skal stille oss over noen. Mm. Og jeg har fått så respekt for, hva skal jeg si, måter å altså hva som skjer, hva som er i folks liv, ikke sant, eller i folks tanker, det, noen snakker jo høyt om troa si, og er veldig tydelige, og andre har dette langt inn i hjertet sitt, for å si det sånn, og det er jo ikke noe forskjell på det. Så jeg tenker at her skal, og det er vel det som er liksom for meg folkekirka, da, at det skal romme hele denne bredden, og hele, altså spennende med uttrykksformer som kjennes riktig. Da. Men i og med at du, Lilton, er en kirkepolitiker, og har et ansvar da som leder for bispedømmerådet, og har en stemme inn i kirkemøtet, så snakker dere også litt overordnet om strategi. Mm. Ikke sant? Du var med i en type strategisamtale tidlig, altså på 90-tallet i Fjell, en slags mer eller mindre uttalt krise, som en ville ut av, som en ville reorientere seg i forhold til. Så vil jo noen kanskje si at den norske kirke, eller i hele tatt kirka, nå i vår tid også i en slags krise. Altså at vi ser, fordi at demografien forandrer seg, sant? Det er ikke så mange, så stor prosent lenger som er medlem i kirka, og at dåpstall går ned. Altså flere sånne parametre som man kan se på som en slags faresignal eventuelt. Og at den derfor også trenger en slags, om ikke reorientering, så i hvert fall en slags gjennomtenkning på hva er det kirka egentlig er til for, og hva slags ambisjon skal han ha om tilslutning, eller altså, og er, som du var inne på, er kirka bare for de døpte, eller er kirka for nabolaget, ikke sant? Alt det der er jo høyt relevant for fjellkirkehistorien der, men også kanskje på et nasjonalkirkelig, eller i hvert fall et bispedømmenivå. Hva ser du, hva snakker dere om? Ja, vi snakker jo mye om disse tingene her, og det er klart det er jo med bekymring at vi ser på en del av tallene, sant? Dåpstallene har falt, konfirmasjonstallene, kirkelige vigsler, også kirkelige gravferder, noen steder har falt dramatisk, særlig i byene da. Ja. Og det er jo liksom et tegn på at det er ikke like selvfølgelig, vi har ikke som folkekirke like selvfølgelig plass som vi har hatt før. Nei, nei. Og det må vi jo på en måte ta på alvor og se liksom, hvordan skal vi gripe an det? Mm. Og når du snakker om strategi, vi har jo denne strategiplanen som kirkemøtet fattet for 2 år siden nå, tror jeg det er, som jeg synes er veldig god, og som jeg synes er liksom kjernen, og den kunne like godt, som jeg sa når jeg var i Fjell nå, at den kunne nesten vært skrevet på Fjell. Ja, jeg hadde Fjell i bakhodet da vi jobbet med det. Ja. Fordi den handler jo om dette med å åpne rom for tro. Mm. Det er jo det vi har jobbet med på Fjell. Være der for fler. Altså den type tankegods, og det tror jeg jo liksom det der, og jeg tror at noen kjenner at kirka har vært litt for trang, ikke sant? Jeg har ikke levd livet mitt sånn som kirka har, eller sånn som man kanskje har oppfattet at kirka har sagt man skal gjøre. Man ser en slags stor pekefinger, liksom. Ja, ja. Og så har den kanskje vært, kanskje noen har kjent at, hva skal jeg si, at det kanskje ikke har vært sånn, men de har opplevd det sånn allikevel, da. For det er jo klart at det er jo kirkas ansatte som man møter, kan jo ha en ulik måte å uttrykke seg på, som gjør at noen kanskje har kjent at det ikke har vært greit nok, da, det livet jeg har levd, liksom. Ja. Og dermed så har det ikke vært så fristende å
komme tilbake igjen. Mm. Så sier jeg ikke at det er sånn, men at man har hatt en opplevelse av. Og der tror jeg jo på en måte vi også må tenke liksom, noen ganger så, jeg tenker at vi skal ikke være kommersielle på en måte, eller vi skal ikke tenke sånn som man gjør i business ellers, men samtidig så tenker jeg at vi må jo av og til spørre oss selv, gjør vi det på riktig måte? Mm-hmm. Vi har liksom tullet litt i bispedømrådet med at det å evaluere ting, jeg liker veldig godt det. Har jobbet mye med det i jobben min, og fått litt aha-opplevelser når vi har dypdykket litt i ting etterpå. For du har bakgrunn som i hendelse for helsefag, og i kommunen og i kommunens sentralorganisasjon og så videre. Så både som sykepleier og som leder som jeg har jobbet veldig mange år, så har jeg vært veldig opptatt av, liksom, leverer vi det vi sier vi leverer? Og for eksempel da gjorde en bare liksom nevne det, for det, liksom, det ble sånn aha-opplevelse på meg, for jeg opplevde at i den bydelen jeg hadde ansvar for i Drammen her, så var vi et veldig godt team som jobbet med å forberede rundt de som ønsket å dø hjemme. Og synes vi fikk det veldig bra. Og når da livet var slutt, så kom det jo gjerne blomster på avdelingen, vi fikk marsipankake, og mye takk. Og på kortet sto det mange hyggelige, fine ting, og så kunne vi slått oss til ro med at dette er vi rågod på. Og så tenkte vi, skal vi dypdykke litt i det, og så inviterte vi da familiene 2 måneder etterpå til en samtale. Og sa at nå ønsker vi på en måte ris og ros, for å si det sånn, og gå litt dypere inn i ting. Og da kom det veldig mange ting som ingen av oss hadde tenkt på. Og det var en sånn veldig vekker for meg, at det å invitere inn for eksempel dåpsforeldre, par som har gifta seg, de som har hatt en gravferd, hva var bra her? Er det noe vi kan gjøre bedre? Og det tror jeg alltid vi vil kunne ha noe nytte av. Ikke for at man skal liksom si at dette får vi ikke til, men rett og slett litt sånn øyeåpner på, er det noen ting vi ikke altså, er det noen ting vi overser, og som kanskje er veldig viktig for folk da? Og så tror jeg vi, av og til så kan vi plutselig ha sluttet med ting som er veldig viktig. Og så tenker vi ikke på at vi tar bort det også. Ja. Nei, og det her er jo sånn, kan vi si, generell og veldig kloke og erfaringsbasert kunnskap rundt det med evaluering og lytte til hva vi tror vi gjør og hva vi faktisk gjør og hvordan det oppfattes. Så kan jeg jo som kirkegjenger, men også som prest da, si at her er det jo også store ambisjoner om at den vil nå fler, og at den tenker kanskje at det er noe med opplegget vi skal endre på, eller altså at det handler om vi er populære nok, om det er ditt eller datt, ikke sant? Så kunne den jo være fristet til, jeg vet ikke om det er noe, altså når det gjelder altså for gudstjenesteform og liturgi og sånt, at en trenger jo også tilvenning. Altså en må på en måte gå inn i det for å bli en del av det. Og at den kanskje på et vis da ikke skal være så redd for å holde fast i det som er litt mystisk og som er litt fremmed i utgangspunktet. En god kopp espresso-kaffe er jo ikke noe som du begynner å drikke når du er 10 år, liksom. Vanligvis. Hvorfor det? Jo, fordi at, og så videre. Sånn at, og selv om det er en veldig forenklet tanke, så tenker jeg at det er noe som ligger her i kjernen som kanskje oppfattes litt rart hvis den ikke har noe sånn ofte kontakt med det. Og at den dermed kan tenke seg at her er det forskjellige aktiviteter i en kirkelig sammenheng som er likeverdige og som er like viktige, men at suksessen ikke bare skal måles på ett parameter. Selv om, ikke sant, da kan jeg si at jeg gjør det enkelt for meg selv, for det er ikke så farlig hvor mange jeg får til gudstjeneste, fordi at de holder på med mange andre ting. Men jeg synes det er noe der som er viktig, og som sikkert også ligger i den der strategiplanen som du snakker om. Altså at vi er til stede i menneskers liv på mange andre måter enn at vi betjener de i dåp, begravferd, bryllup eller gudstjeneste. Ja, og så tror jeg jo at det du sier med antall, vi kan jo ikke på en måte alltid måle ting i antall. Det kan være en fantastisk gudstjeneste å være 10, men hvis vi
blir 8, 7 og 6, så må vi jo på en måte ta og stikke fingeren litt i jorda og se, ja, er det noe som ikke fungerer her? Gjør vi ting på en måte som gjør at også de som var her forsvinner? Mm. Og det er vel den jeg liksom tenker at det må vi i hvert fall gjøre. Ja. Og så er jeg helt enig med deg at altså jeg er blitt veldig noe av det flotte med å være nå, det er ikke sikkert det blir sånn bestandig, men i hvert fall nå, en stund har kirkemøtet vært i Trondheim og i Nidarosdomen, og vi har hatt mange store flotte opplevelser der, og det er klart bare det å være, ja, vi er jo over 100 kirkemøtemedlemmer, og så er det jo veldig mange andre i tillegg, og den der følelsen at vi fyller Nidarosdomen, vi gjør ikke det, altså, men den der følelsen at det er mange, og sangen og liturgien, og jeg har jo blitt glad i en del av liturgien, som jeg liksom tenkte at dette var ikke helt meg før, men blitt glad i det, og se liksom viktigheten av det. Så akkurat som du sier, det trengs en type tilvenning. Så det tror jeg absolutt på. Samtidig som jeg tenker at vi også kanskje må lete etter andre former, da, som gjør at vi også favner de som ikke kjenner det, eller ikke er der. Eller, og kanskje den der, jeg var på et studiebesøk i Göteborg i forbindelse med at jeg tok master for noen år siden, og der var det en kirke som minnet meg litt om fjell, og som lå midt inne i, men som lå enda mer inne i en blokkbebyggelse, og som med kjøpesenteret rett ved siden av, folk kom med handleposene sine, og rett fra barnehagen med ungene, og inn på en gudstjeneste. Og så var det hverdagsmesse da en gang i uka der. Og det var alle typer mennesker, og det var, hva skal jeg si, uhøytidlig, men også i gode rammer. Og det å tørre å liksom utfordre oss litt på tidspunkt, kveldsmesser, andre typer tilnærminger som gjør at mennesker berøres, da. Det tror jeg på, at vi skal favne bredt, og da må vi også gjøre ting på ulike måter. Det er forskjell på tradisjon og konvensjon. Ikke sant? Det går an å være modig på å teste ut ting og prøve ting og gjøre ting veldig allsidig. Men mitt poeng er vel kanskje mer at vi har et ganske stort repertoar av ulike type virksomhet som er kirkelig, og som er legitimt kirkelig. Altså at man kan snakke om diakoni, for eksempel, snakke om dialogarbeidet, snakke om kulturarbeidet, som skaper en slags, skal vi si, en gravitasjonsfelt da, rundt kirka og rundt menighetsarbeidet og rundt omsorgsarbeidet, ikke sant, hvis man skal snakke om det. Og at her er det potensialet for mye, både nytenkning og erfaring. Og jeg kan jo se tilbake nå på 40 år da, som det kirkebygget har stått i godt og vondt, gode og onde dager som det heter, og håpe på at de impulsene som har vært der og som er der, og den ambisjonen om å være til stede for folk, at den hele tiden må knas på og omformes og nytolkes. Og det er vel også litt av det som jeg ser for meg som et ansvar, ikke som et slags vedtak ovenfra og ned, men at det er en type refleksjon, og kanskje en, ikke frislipp heller, men i hvert fall en slags generøsitet fra kirkelige ledere på å si at, ja, men hør her, vi er på forskjellige steder, vi er på forskjellige kontekster, og det er forskjellige folk, ikke minst. Ikke sant? At det må være en ganske stor romslighet, forestiller jeg meg, og at den legger til rette for sånt. Ja. Og så er det, jeg kom på en assosiasjon når du snakket nå, fordi jeg har nok alltid vært litt sånn, hva skal jeg si, litt sånn, kanskje ikke sky over troen min, det er kanskje feil ord, men ikke, jeg er ikke den som trives best med å holde andakten, for å si det sånn, eller den type tilnærming. Og når jeg gikk på sykepleierskolen på Lovisenberg, som jo da er et diakonalt sykehus, så hang det en kalender inne på hvert rom som het Trøsteren. Ja. Og der var det et bibelvers og et salmevers for hver dag. Og dette synes jo de garva var ganske artige, at vi yngste skulle jo da inn på disse stuene, og da kunne det jo ligge 5 menn på den tida der igjen, og så skulle vi stå opp midt på gulvet og lese Trøsteren da. Ja. Ja. Og det var en sånn der ganske ubekvem tilnærming. Ja. Men det ble jo en del gode samtaler ut av det. Mens akkurat den måten å gjøre det på, det var ikke helt min.
Mens sykehuspresten som var i korridorene, og det å sette seg ved sykesenga og snakke med folk. Og det var ganske sterkt å være med på nattværet, for eksempel, til døende. Mm. Og det var jo folk som kanskje aldri hadde gått til nattvær før, nesten. Mm. Men fordi det var tilgjengelig, det var en prest der, det var... Det var naturlig å snakke om tro. Mm. Tro og liv hørte sammen. Ja. Ja. Så jeg har nok vært mye mer, eller er nok mye mer av den å gjøre. Og så når du nevner diakonien, så er nok det mye mer meg enn det å på en måte nå folk via forkynnelsen. Og så tenker jeg det er veldig flott for de som har evnene til det. Mens for meg handler det kanskje om en annen type tilnærming. Og det snakket vi mye om, Gisle og jeg. Vi jobbet jo i Kirkens Nødhjelp og var i Mali etter vi gifte oss. Og der var det var ganske interessant, for der var vi en del som kom fra KN-systemet, Kirkens Nødhjelp, og så var det, alle jobbet jo der, men det var jo også en del som hadde lang fartstid som misjonærer, og de var jo kanskje mer opptatt av at folk skulle bli kristne, mens vi andre tenkte at vi skal mer ha den dialogtilnærmingen, dette var jo muslimer, og det er den måten vi skal nå hverandre på, liksom. Så, så det er jo noe med den der respekten for at folk kommer med det de er og den de er, og så kan det utvikle seg noe ut fra det, liksom. Og det samspillet. Ja, det tror jeg veldig på. Med den dype respekten for folks både bakgrunn og hvor de er i livet og hva de tenker og sånn. Men med den åpenheten og nysgjerrigheten som man kan oppleve, altså i KN og ute om en ting, men jeg tenker også i nabolaget, og at den er litt tålmodig og generøs på det også. At det finnes veldig mange veier, det finnes mange måter å forholde seg til kirkelig og til tro på. Og jeg sitter her ofte, kanskje til kjedsommelighet, men en av mine største helter, Martin Lønneboe, som er veldig tydelig på når han snakker om religion og tro, at det finnes veldig mange, altså det finnes språk, forskjellige språk og forskjellige ytringer som er parallelle og legitime. Og at den står i fare for å trå feil hvis den definerer tro til kun, ikke sant? Det som har med erfaring og bønn og personlig gudsliv å gjøre. Det finnes også, ikke sant? Det finnes det å handle, det å, og det finnes det å gå til gudstjeneste sammen med andre, ikke sant? Oppleve ting felles. Altså. Så det å, så jeg tenker i den grad det som du har vært med på å bygge opp nå i Fjell kirke, men også så din tjeneste i bispedømmerådet, det er å tenke at vi legger til rette for menneskemøter, og at vi er opptatt av å hjelpe hverandre til et bedre liv, generelt sett. Og at den omsorgen, den ambisjonen da om å være til stede og bety noe, at det også har noe med dypt, dypt religiøse, og det med en personlig tro og overbevisning og drivkraft å gjøre. Og at der mener kirka har et stort potensiale. Ja, og jeg tenker du spurte jo litt i stedet der med hva jobber dere med, ikke sant? Der er det klart at vi har jo forskjellige ting på agendaen, både i forhold til hvor vi står på disse listene, men også hvem vi er som personer. Men jeg tenker jo en ting som har blitt liksom veldig klart for meg, at kirka er vår. Altså den er ikke min eller din, eller de som er innenfor, eller de som liksom definerer, men kirka er vår. Er du medlem, så er kirka vår. Og det har liksom blitt en sånn veldig viktig ting for meg, da, å få formidlet det at dette, du er medlem, du kan være med å prege det vi skal gjøre her, og det vi skal fylle dette rommet med. Og så er det selvfølgelig noen regler for hva man gjør når det er en gudstjeneste, for eksempel, men mye annet kan man liksom, og det er litt sånn sterkt, da. Jeg synes det er litt sånn, det var en utstilling i Bragnes for litt siden, hvor nevøen vår, Erik Næss Kristiansen, som jeg holder på med mye gatekunst, hadde noen av bildene i kirka, og så var det en liten konsert og foredrag en lørdag formiddag, og det var smekkfullt i Bragnes kirke. Så tenker jeg, liksom, for meg er det nesten en sånn hellig øyeblikk. Altså, kirka er full av folk som vanligvis ikke pleier å gå der, og de går rundt og ser på bilder, og de opplever kirkerom, og høre på vakker musikk, og så tenker jeg, det er liksom, det er så flott at kirka kan romme mange ting, da. Ja.
Du snakket jo om Nidarosdomen, og jeg har jo som fast rytme i året at jeg er på Olavsfest, og gudstjenestelivet, altså den store Olavsmessa som er på den 29. juli, er jo altså eventyrlig, både fordi at det er så stappfullt, det er fantastisk musikk, det er folk fra hele verden. Så, men også altså, adventsfestivalen i Bragernes, julekonserter, konserter i serier som vi har rundt i kirkene, at det, vi må ikke se smått på det. Altså, det er rett og slett en anledning for folk til å nærme seg rommet og oppleve gode ting sammen med andre. Og det tenker jeg er ganske stort. Altså. Ja, da, jeg har jo blitt veldig glad i å glad i Trondheim og glad i pilgrimsvandring. Det har liksom blitt min greie de senere årene. Startet første gang når jeg jobbet på Diakonova for noen år siden. Da var det en studietur hvor vi gikk til Santiago de Compostela de siste 15 milene. Da. Og så har jeg da sammen med noen venner gått nå en del i Trondheim, i Norge, og synes det er veldig fascinerende. Og da har vi jo kommet til Olavsfest noen ganger. Ikke gått alltid inn, men tatt tog inn og vært med på det. Og det der å komme, så husker jeg en gang vi kom inn, og det var liksom som, nesten som vi var i sånn syden, for det var så utrolig varmt. og vi hadde gått liksom i 30 grader og svett, og kommer da først inn i Vår Frue, for da gikk vi jo vandringen inn til byen. Og så da videre til Nidarosdomen, og når det da var ferdig der, og klokka var 12, tror jeg, så rullet jo folk ut yoga-mattene sine, og det skulle være aktiviteter der hele natta, og tenkte jeg, dette er liksom bare sånn, dette er kirka på sitt beste. Det rommer liksom hele livet, og det var unge og eldre om hverandre, og ja, det er veldig sterkt. Det er veldig fint at den har anledning til å oppleve sånt, og at den ser mulighetene, og jeg skulle ønske også at Fjellkirken, når vi er i den sammenhengen, og fortsatt kan oppleve at det både er nytenkning og tradisjon sammen, og at folk får anledning til å møte både hverandre og fellesskapet der, da, på en måte som funker for de. Lille Tone, takk for en spennende samtale, og lykke til videre i Tunsberg Bispedømmeråd, og ellers i kirkelig arbeid. Takk for praten. Du har nå lyttet til en episode av podkasten fra Fjell kirke i anledning 40-årsjubileet 2024. Mer informasjon om podkasten, kirken og jubileet finner du på nettsiden fjellkirke.no. Meld deg gjerne også på kirkens nyhetsbrev for oppdatering om det som skjer her. Podkasten gis ut av Austafjell menighet, og redaktør og programleder er Ivar Flaten.